Hei tid, så det at vi har en nødvendig part av Gjerstamal. Og vi det, som vant, Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som redigerer Ljøe, Paul Ferre og jeg selv Daniel Adol Jakobsen. Vi er hjertelig velkommen til hendeparten av Gjerstamal. Og Gjerstamal, så er for å spørre, Paul, hva ligger til hjertet i det? Ja, vi tar til Vitsjan og sånne kvalt vi betesta, og det ble tal om Herrens atkomma, ett samkomne, ja. Ja, jeg hørte det var lust til. Og senast tøyne hevet av Vitsjan med deg, vet her, at som eisen er spørst i samband med Herrens atkomma. Her og i 4 Korinthbrev 15, da han sier etter vers 35, ja, nu sier anker, hvordan røysen er deg opp, hverjen steg og lika med komme til vi. Det er altså spørningen som er jo opptatt vi rettelig lunsj, og vi er med til glede over 4 til fragrøring vi får her resten av kapitlen om dette likene. Og jeg kan godt si akkurat som først for jeg hørte det nevnt, veldig nevnt, vi hverjum slag og likene vi kommer vi, tar vi drøys opp. Det var Zakariasen som hei en gjerra for Klaksvik, og nevnte så hette at han som førte grævar, at nu var han i noen andre likene. Akkurat det uttrykk. Og det ble rettelig avhåvert for meg å sitte og lusta at han at det var et antall lika. Og jeg skal lykke lese Lydsyndromet til at når du sier anker, vers 35 og i 4 Korinthbrev 15, hvordan røyser inn deg opp? Hverjons leie og lika med komme til vi. Da er det tøyn, til som du sa ferdig og ikke lov utan det døyr. Og tajt og så er du ikke lika mye vera skal, men nætje kott. Være til nu av kvøyte et langt från ørens leie. Men god gjevet du lika med som han vil, og hverjons leie av svaje dess egna lika. Ikke alt kjøtt av samme leie, nei, etter kjøtt av mennesken, og et annet av døyron, atra et annet foklon, oppatra et annet fiskom, og himmels lika mero, og gjøres lika mero. Men hinn i himmels skal lika med hava øyna dård, hinn i gjøres skal æra. Saulen hever øyn ljøma, mannen en annan, stjøtten oppatra en annan, ja, måner era ljømannen, og i stjøtten hava. Så øysen vi opprørsning av deg jo. Det var så han får gongelet, det ryser opp avforgångslet. Det var så i vannæro, det ryser opp i dård. Det var så i vøykløyka, det ryser opp i styrke. Naturligt likam vil så, antallet likam ryser opp. Så satt som naturligt likam øysen i antallet likam. Så øysen skriva at det første menneske, Adam, var livande sal, hin 17 Adam våren livande gerande ante. Men et antalliga kommer ikke først, men et naturliga, så gjerne et antalliga. Og selv halt jeg som jeg har lyst etter her, og særlig etter her bråte, at det kommer egentlig tydelig fram, hva slæg likam det Hva som tog også om akkurat dette? Jeg kan ikke si at hoksa så øyne jeg det annet til at det vil ikke holde blå. Det vil ikke så likam som vi har nå. Men for nå nok det noe annet at det var i 50, da hørte jeg en norrmann som var i Evangelius, Tom Erlandsen. Han tog seg nekk om etter. Og han kallet det for ljøslikam. Og antallet likam, det henger nok sammen at det er antallet likam og ljøslikam. Men vi vet jo at Jesus reis opp at så var likam med harver ur grøvene. Og han kom til der på en annan måte.
knapplega så var han bara mitt i mitten där. Och så var han bortstratt då. Så och det stod ju ästne att vi så det stod här i första hans brev om att vi ska vara en lojka. En vita jag minns inte. Ja, 3 kapitel första hans brev. Ja, jag kan lojka. Och början. Lojka ta till här 3 kapitel, ja. Ja, så ikke hvor stor kærleik av ferien har vist okken at vi skal kallas bøtengods, og vi det til. Tog kjenner heimen okken ikke, tog han kjenner ikke han. Tid elskar nu vi bøtengods, og ikke åpenbære enn kvært vi skulle være. Vi vita at tog han åpenbære skulle vi være han og loik, tog vi skulle suttje han som han Så i øtlandsene her, så har vi lykkes ikke haft fantasi nok til å fyrstidla meg, og så for å være. Annet til vi kommer lykke at Jesus er likamme. Ja, hva stod at god til jeg sier han også her i hans brev. Og ikke merker i hånden, så satte vi en ljøslika, men det lykker nok ikke så lengt bort. Nei. Tog jeg at god til ljøs, og ikke merker i hånden, og ta være hvit ljøs, og ikke merker mer, og i åkken. Nei. Så det en damlig hoksan. Ja, det helt visst. Ja. Og jeg synes ikke her, når jeg leser lysen vågjere, her, men et andre kommer ikke først med naturlig. Det første menneske være gjørende gjørest, et annet menneske av himmelen. Og så sier han, som hin gjøreste vær, og hine gjørske vi, og som hin himmelske og hine himmelske vi, og så vi tar både mynd, hins gjørske, skulle eisne bære mynd, hins himmelske. Ja, jeg vil ha verst. Ja. Så jeg ser til bilen og nå Arne kom inn og leser til kjøkkenen og frettes størlige. Jeg vil ta endelig ørslite. Jeg var akkurat lov vi her har falt i trykk, og så er han i skåen av hånden. Det må være underfullt at genge inn til. Og så ikke være det, ja. Ja. Som sangren sier, ta deg frelst og genge inn. Gleie sangren skal gjøre, kjøkken himmelen. Ta deg frelst og genge inn. Og til mer enn året akkurat kunne løse. Ja. Det er det, ja. Nå, jeg har omtrast nok sånn jeg, helt fra at jeg var bad, og øyne og i ungdomme, og øyne og i manndomme, at høyren og slik tale som i kjørskvalget, nei, søndagkvalget, så var det akkurat så som jeg var venner av høyret. Og her som jeg kom sammen. Og jeg halte ikke nærkant, jeg hørte nærkant nevne bøgnløyes, hetta kvart detta lika med alltså. Och årsökna för att känna inte, men det så inte bara att jag läser nu själv och kommer in alltså jag börjar tojande vidskifter alltid är för att toja att det är så kött att halta att ja gott det hur ska det äntligen vita till. Men han säger här i förra Korintierbrev 2 att vi talar till som skriver till som inte ej säga och inte öra harst och som inte uppkommer hjärta näkars människa till som god kärlek till röjar som älskar han eller Jesus. Så att det att näka som vinner och att säga och det kommer fyra och jag någon bröven om ett länek akkurat att det är att säga Det är också om eisen her, Paul, det är 84 verset, at som hin gjørske vær, hine gjørske vi, og som hin himmelske hine himmelske vi, og som da både myndens gjørske skulle eisen bære myndens himmelske. Og det henger så at det ser man vi, at God hever og i Kristus skapt et nytt menneske. Altså, egentlig en nytt menneske slekt. Så han pekar til den første Adam, eller den fyrre Adam, og vi bærer mynd hansara, og vi jo av metaljanekv,
Alltså, vi är inte bara en person, alltså. Först här är det en person, men vi är om ett eller annat. Och vi är en väldigt skärre som ska vara samma vid honom i dorten, ja. Och det är en nudge släkt. Och det är fullkomliga en nudge början, eisne. Och det ligger virkelig nek spännande ut i eisne. Och i sändning som vi sände i morgon här av tjej, så var det sent inn i eisne her eisne, ut fra åpenberingsene, at nu sa nudjan himmel, nudjan gjøre. Og det leder virkelig opp for at det er noe fantastisk som ligger for framme. Og jeg tykker at det er veldig vanskelig å lyse det vi åren, og det er vanskelig, altså. Men hinveien allikevel, det har så ikke åpenberingsene som, jeg hadde visst at jeg tar eisne, fyllt ikke ordentlig vi i morgen, men har vi vært her, så er det paralleller i midten til opprunnelige skapene, de første kapitlene, og så de siste kapitlene. Du har flere av ting noen atter her, men det er ikke begynnelsen. Og til å si at, ja, jeg har lukket å lese til eisen, jeg halte at det er nu så er nudjan himmel og nudja gjør, til en fyrre himmel og fyrre gjøren var færen borst, og havet var ikke langer. Jeg så en heilige sted, i nudja Jerusalem koma nyer av himmelen fra gode, tilgjørende som broer og er prutt for brukket om søgnen. Og jeg hørte rødt fra haseten, hun sier, hikk bostad og gods er ikke menneskene. Han skal byggva tjatheimen, de skulle være falkansere, og god selv skal være tjatheimen og være godtare. Han skal turska kvart tar av eientarra. Deien skal ikke være langer, og kvart sorg, skrudj, etla pyna skal være langer, tog hit fyrra er færre. Og tar vi så fær inn i den neste kapitlen her, så sier han visste meg noe lysvans ånda, vi tar etter ånda her, som vi tar i begynnene. Skuinan som krystall, hun rann ut fra hasade gods og lamsens, mitt av gøte stierens og bav med en ånda vært tre lusens, det hadde vi et eisne, og i Ørstagærnen. Og her stendte jeg som bær 12 for avvokst. Kvann måna gav til avvokst søyn, blø tresens våre tjoven til grøying. Og her ligger øyland jeg ujasne. Så på en måte ser det så ut til her, da han sier at kvann måna gav til avvokst søyn, at det var seg sånnkjer eisne, og det er ikke tilværende, ja. Og her stender at blød tresens var tjoven til grøying. Til å si at det er på nekva måter øyla lukt til sånn, men det er en helt nødt dimensjon. Og her er ikke åretvise, som heimen annars er øyla mester av i det. Åretvise. Ja. Men också som du nämnde, har du nämnt att det är att detta förgångsliga, känner du? Man lätas ju i övergångslig like och detta dejliga. Man lätas ju i outdated like och detta säger han i samband med löntarmal. Fra vers 12 och i 15 att ja. Det säger bröver att halt och blå kunde inte arva rike gods. Og jeg heldur arvar for gongjeløyke og for gongjeløyke. Jeg sier det kan lantarmal. Vi skulle ikke alt sauna, men vi skulle alt ombrøytast. Og det er jo en nu i en eknabrakt. Vi er en søgnast av levor. Levoren skal leva, men en dag skulle ruse opp av for gongjelig, og vi skulle ombrøytast. Tøy hetta for gongjelig malatas jo av for gongjeløyke, og hetta deilige mal lata seg i outdaily loika. Tai ta hetta for gonsli hevur lesi au for gonsli loika og hetta daily hevur lesi i outdaily loika. Ta gonger åri ut som sier, deien oppsvalder i sier. Deie hver sier tøyn, deie hver brøtter tøyn. Brøtter deians i sinten og kraftsintarinn i loven. Men god veritak som Tjever okkon siren, vi har okra Jesus Kristi. Verit vi faster, elska og brører moiner, avvitselier, alt og røytru vers herrans. Tid vet jo at arbeidtikkar er ikke lanches i herran.
Vi må si at det en hålig lesnavn. Ja, det helt visst. Det kan du ikke komme bort fra. Og særlig i samband med at han fører atter til støy vid nord, og han kunne godt si at han tilstand vid nord og i trinne, ja. At det ikke lunches. Akkurat, ja. At han kopplat det sammen, ja. Akkurat troar lov, og det fullkomna og i dård. Ja. Ja. Ja, det är fantastiskt det. Det är helt säkert och visst. Och hvis vi tar här ja 2 kapitlar längre fram ja. Så säger han här i Kailas kapitel 13. Han säger nu söker vi ju spekli oklart, men ta skulle vi søtja anlitt til anlitt, og ta peigan til at ta i fullkomna kjemmer. Ta søtja anlitt til anlitt, nu kjenner jeg i bråton, og så heter det, men ta skal jeg kjenne til fullnar, ein så jeg sjálfur det til fullnar kjenter. Så den dimensjonen ligger eisen inn i utøy, at vi vera ikke bare, vi vil ikke noe annet enn det som vi nå som såleisene. Vi skal bare kjenne, og vi skal være kjent. Kjent, vi skulle kjenne oss. Ja, akkurat, ja. Da jeg tok han latter, ja. Kilt og hetjast, ja. Ja. Nei, jeg var ikke, tar man ferie nå i slukt, så bottnar man ikke. Jeg tror jeg heter som et. Hvordan som et. Vera der her. Ja. Ja, det som det og man kjenner ikke før man fer ut og ut at enn det trygg og ikke i skolen. Akkurat, ja. Det det som vi drømmer ikke. Men hun var alt det. Ja. At jeg får fragrøyen kommer en slika dimensjon av liv som vi trygg skolen. Ja. Det han sier här och du citerar Johanna med hit naturliga människor tar smot ja det tror som vi andra går så göra och vi tar så ofta om det här som att den och som du läser här Johanna den naturliga kemfist och så det andliga och vi tar så ofta använt det på oss själva att den naturliga inte ockorna men det är också om den naturliga människor som inte känner trunna det klarar slett inte att ta vis där. Men här har vi ofta hotla spyrja alltså motor. Ja, men kom och förklara mig hur allt skapar västje kommer till. Och vi läser han ungen hävnaga svär. Det så ofärtliga störst att det förklaras inte vi människans oron och hotögon. Och alltså ja, men till så säger vi lever långt i trick för skalt vi det skolan tar också som det naturliga. Tog vi tryggva, som det stender i Hebreabraun, eisne. La meg lykke sitere til rett, eisne, her i Hebreabraun. 11. Tog vi korsan vi inn i 80, eisne. At vi tryggva fæta vid at heimeren skapte vi åregods, så det ikke av hin og kjønnlige, til som sast, vår til. Og det så akkurat det. Og tar man så kjenner hentan her, så alt det som han sier i årene, at det satt, vi tar tro og finner suttja, og færre og oppleve til at han bor i okken, vi andre sønnen, som han har lovet. Altså, hvis jeg ikke eier ta som avvite kjenn og heter tantøyen som ligger om 11 år, 11 år, så gang man fra avvita og inn i vite. Og som ble det således at jeg kommer å oppleve trunna verksamma og tøyen i min løyve. Ja. Og til frøtt meg som om etter en ekvalisjon til at godsøtten som jeg tar fikk, ikke øtta et la rassla for det gode, men ta viring øtta som i tøy, jeg kjenner han, som skapar i allt samsens och det är inte när han inte ständer att han för det som skapte han
så sett jag det i samband med det här som ett läs heter särskilt öjna åren som han säger här i förra Korintierbrev 2. Där han säger att det sett mig 4 och till vers 2, ja. Och särskilt heter som han säger tog ju sätter mig 4 inte av vita mittlen tickara utan Jesus Kristus han krossfästa. Och I världsat tickon och i vajklöjka, ötta och miklar blivan. Och så kommer det till. Talan moin och prätka moin var inte vi ivertalande vursdomsvar. Det här uttrycket här. Ivertalande. Inte vi är iver. Inte kunde ivertala med till några vursdom. Då är jag inte. Men ta jag kom till trygg, då fick jag. Det tar värt att gavan att få Guds vursdom. Ja. Och det var så störst sti och I god tag vi mun och lika med som man åknar sig samtidigt kom man byggva ut och blev en upplysande kältan och I mun och löjve till först och främst jag sötja han som mun skapare och frälsare och herre och allt som han och I mun och löjve och hever varit det han och så ser han vojare ja att tala moin och prätka moin var inte vi ivertalande vursdomsord, men präkva av ant och kraft, fyra att tryggtickare, skulle inte vara grund av människa vursdom, men av kraft gods. Alltså, att detta grejer fullkomliga rutta borster allt av grundvattnet som annars vill tråka sig in och an, och sätta det tensionen på plats, och sätta med på plats. Och jag såg det nu och det som jag lägger ut av Facebook att det är människor och vänner som lyckas som inte skilja till. Så tar vi lite godtaget han. Så ser han och i vers 6 av vursdom talar vi till mittlen hinne fullkomno. Men vursdom och inte av hesson heime och helter av Herren och hesson heime. Taimne vera til anches, nei, vi talar vursdom Guds, hin landa som dolter vi og som god framan undan fra evion tøyon, hei atla akkon til dort. Og nettopp oi heson moingfullt. Altså, det var atla mer til dort, akkon til dort, ha? Ja. Og hentan vursdom hever anchen av Herren heson heimkjent, og kjente der han, hadde det ikke krossfest her at hun står der inne. Og så sier han dette som han nevnte i Jane. Ja, vi taler som skriver til som ikke eier vil se, og ikke øyre hørst, og som ikke kommer opp og nekars menneske, hjertet nekars menneske, til som god hever gjørst han til røyer, som elsker han, men akkurat er god åpenberet av I antasøynen, Anten rannsakar ju allt, och är dumt och gods. Och för att människa vet för att människan och bor, och den andra människan som vet det och så täcker han mynten in här. Således vet helter anken för att det god och bor, och den andra gods. Men vi tar inte finns anta heimsens, men antan är från gode, för jag vi skulle veta för att och ni giver är god. Ja. Allt är här. Akkurat, ja. Allt är oj. Sammanhängen någon. Ja. Jag talar hansara och utläggning hansara är till antans utläggning jag någon människor som kommer fram här. Ja. Ja. Det är väldigt störst det. Och som man säger så vi är här att tala om inte vi människor det vi som lär men vi åren antal lärare tar vi toja hit antaliga vi antalion årorna. Och här tycker vi verkligen att vi som tryggvande skulle vara rättliga tillvita om att ante hansara bor i oss. Det är anten talsmären som Jesus själv lovar i sönen Arna för fratam. Då är då helt inte fyra stilla mer tillvärna här utan att Guds ante och närvara vär chamar.
Jeg vet fra meg selv, jeg er så mye odisciplineret, jeg er ikke klara at iverhilte religiøs bo og regler og så. Jeg faktisk har sleppt det. Og han som kom og åpenbæret hette andans løyvefirmaer og gav meg til, for ikke. Utan nægget som helst fortjener seg, tvørste måte, jeg slett ikke opp på det. Ja, men bare du husker det om et ledgjør til, altså, vi ikke glad for akkurat løyv? Jo. Ta det i gode, og gode i åkken, altså, bare tanken. Ja. Hvis vi nå ikke hadde åtte trønna, så hadde vi slett ikke sagt det her. Nei. Men alltid vi øye trønna, som han har lagt en ui åkene, skjønner. Og som han løser her i 4 Timotheus brev, han nevner det her om trønna i heimen og han. Og jeg halte det så utrolig. Jeg halte selv at det gikk meg rævlig å tors først, at komme en ujhet her som han grøyer fra her. Jeg vet ikke om det i 3 kapittel, eller hva det er et vers. Jo, det 3 kapittel og vers 16. Så han sier at det 15 årende, men skulle jeg ikke komme igjen, skal det være her som vita, hvordan jeg nøyre bør seg et og i huset gods, som samkomma, hens livande gods, stovål og grunnvødler sannløykans. Også der til hva han sier om samkomma. Stovål og grunnvødler sannløykans. Og som øyne og kvarma sanna, største løntarmal godsøttans. Til han som var åpenbærer i holdte, rett og større i anta, sattor av øynklån, prætgave med til folkaslå, tryggven og i heimenon, tidsen opp i dård. Det enden av denne kapittel. Ja. Og alt som ligger ui hæsen her, og som vi født og i nødvendig føringen flyter inn ui, begge gjørst og viske okkara, og oppløser okkon om for god det er, vi til at han bor i okkon. Jeg hadde, det så selvfølgelig at vi ganger noe til som vi nå gjerne vilja tale om. Vi har kvætslet av likame for det å være. Vi tror oss opp i. Utan å ta likame som hans herre likame. Ja. Og ta noen, ja. Det så akkurat det. Vi som du sier, Johan, vi virkelig glad for løyve og i trunne, ja. Og vi trunne, det her noen ting som var sagt ut i åpenberingsene, hva det ikke her. Altså, her ikke mysker, her ikke sorg, ikke tar, ikke skrutsk, ikke pyna, og her ikke åretvise, ikke årenska, ikke av tog som annars her så tingjande og darvande for menneskeløyve. Og det ser ut bare som det blir torrfører. Vi vet hvordan jeg ung strøyast ut det vi mysker ved depresjon og alt det. Og om vi så bare husker bare her, hadde vi bare tid til at disse negative elementene bort ur tilværen her, så har vi langt her vært helt fantastisk. Men nå er det ikke kommet til at her ingen deg. Altså, alt dette her som og legger sånn jeg fyrir okken så det ikke her. Det var en kone som får hjem til herren nå her 4. Hun ved 20 av tog. Og jeg fortalte fremme som jeg har samband med henne at han var kommet til en så øyla klarhet i sinne løyve, og vi eisen vet at hun skulle fære. Og hun sier vi hentan her, vinnerkjammer, at hun var kommet inn i en nødja dimensjon. Og hun sier det så medalja størst. Og samstundes, hun var hun, nesten som Paulus sier her i Filippe-braunen,
han säger han visste inte vad han ville välja tror att det var så många bättre affärer och vara hemma till Herren. Men för tickarskuld är det nöjer att vara här då. Och hon var ute i stövn han var och medlade chatt om att affärer från syn och kära. Men samstundes så uttryckte han var ölla spänt på att komma hem. Och det är helt fantastiskt att man är kommen här till ändan av löven att inte mysker. Att det ljus till vån, till framtid, till närvara. Långt arman är färden. Att känna hessa närvarorna bara bli stärskare och stärskare. Och det är det som Jesus kom fyra att göra. Hvis vi lyckas täcka här i Hebreerbrevet att det känns like tankarna om man nu tar och vet tos om att göra. Han har sagt om han i ändan av kapitel i Hebreerbrevet om Jesus att han tackar från vers 14 att vi tar nu bötterna alltså människobötterna har låtit blå i halte fick eisen han av samma hat låt ut för att han vid dejanon skulle göra han till öntjes som hever välte dejans till djävulen och göra ödel teg fru som av rastlo för dejanon var i traltome alla lust till syn. Och det var akkurat det här som jag huxade om. Ja. Att han vid synon deja teker valti av dejan. Og hon som behöver väl det alltså djävularna för att ge och fri för dess rastlna. Och det är visst det största. Det är så ja. Det är som vi har sagt flera för det är nog så riktigt att förklara. Men det är väl en vers som kommer fram som undan kav ta nu ta som det alltså han Nathan Konan som du nämner men vi att det är i Petrusbrevet om 4 kapitel 3. Ta han säger det är att ej Herrans vers 12. Är det iver hin rättvis och öra hansar är och vänd till bön torra. Men Ashan Herrans är det mot det tajmande gerilt och för han och kan göra till kanel om tid är och ojen för tycka av. Ja, så säger han, och skolt och teit nu ligger för rättvis skolt är till själ. Här vi ångan ötta för dem. Och vi är inte rätt. Nå i halvtja Herran Kristus och görsten tickare. Och vi är alltid till röjra välja tickom, för i öjn och kvarjon. Och vi kräver tickom. För i öjn och kvarjon och kräver tickom till rockskap för vävna som vi tickar ner. Tau vi späk för i ötta. Som teg har gåa samvetskång. Så de som lastar gå att för tickare och i Kristus kunde vara till skammar och i tog som de beaktala tickom fyra som älskar män. Tog bättre är att loja för gåan abborm så är viljegods än för ringan. Kristus dög i våsne öjna för försinter, rättvis och för orättvis, för att han kunde loja och kunde god. Han lade dejan i holten om och så kommer det att det men han har gjort livande i andan. Och så framvägs. Ja. Alltså här kommer det att det ändrar och i sån här andan och i andan. Ja. Och tant dimension alltså är vad som mot till rätta säga så men tant personer som i andan och bor med är han är i mun likam. Bara tanken alltså. Kvärt ta och heter här antal likam. Det center att gå till anten och att vi som vi ankar för anledning aspektat ordgods. Det blir ombrott som moment från dörr till dörr som för Herren och i anten. Och det är långt och nu. Ja. Säger han och i tjänsten ja. Och vi har sagt tog missa ut inte möte säger han tog vi har sagt att hon läser från den skamliga lögnegöten och vi färs fram vid svitje och vi han färs Guds år och ärliga. När vi har dessa sannlagen öppna fram talar vi till samvetsk och kvars människa och ber dig tacka med till okkom och är det en evangelium okkara fjalt så att de förtäpas till fjalt här som godens hesen har vi över blinda hoxaner in av antrekvante så det är inte så tja ljus för evangelium
Att det så fyllt vi till himmelska och tog som verkliga kan bråta ner alla måste och bära till människa vill som ständer emot det. Och vi vet att människor ständer inte emot det och det är inte vilja för det bästa. Det vet vi. Ja. Men det tog det är här tidsen ja. Goten i Hessenheim, ja. Ja, också när blinda är. Ja, också när blinda är, ja. Ja. Det han arbetar på en slik mat av vi människorna. Ja. Och tog häver han eisen sett okon här till det som Efesos brev kommer inne på. Att vi är faktiskt här vi till att proklamera hans dort och hans gaske, hans nøye och hans verkliga, det som han verkliga är. Det hever han faktisk valgt okken ut til som trykva, som hans samkommet eller kyrkja, hans likam, det mitt ui heson myskre, å være vi til å kunngjøre, som Peter sier, dikter hansara. Det er okker oppgave, altså. Det sjå man det ikke vidt å vinne ånder, det sier Paulus her i 2. Korint kapitel 5, at vi nu vet hva det øktast. Herren røyner vidt at vinne mennesker. Men for god er det åpenbær. Ja. Det her det ligger. Ja. Og det for at her skæren skal bare bli større og større, som langt her, og eisene her framme, bare proklamerer han, kongen og herrene. Og det altså, jeg vet ikke, det gjør en sånn fri og sånn glede inn i hjertet som avhaltende, hun konstant. Og vi botten og grunn ikke avvirket av omstøvnen. Selv om omstøvnen avvirket ofte sinnelige og ofte ut i ytre, og det egentlig imiske mennesker at det kommer til tål. Jeg husker om det nå, da jeg kort hentet av veien, at omstøvner tar prek eisene med. Det så rævlig at tålen og ferslene tar jeg selv har gått til. Men tar jeg ringet til, så blir det så fryktelig avtålende. Men det i seg selv avvirker ikke hette djupa løyve som han og i okken. Nei, det kan det eldre. Så det alltid godt å være tålen, det det klart da. Ja. Det bare, ikke alt som nevnt, ikke okken øtlån lykket tålene. Men han gjør eisen så ut versk i okken, og han gjør det kærleika. Ja, Petra bare sier til Sanchen at tuta voit og herre kære at de ennå stod i stunden lengt av tøyne og løyen. Så takk jeg til å retten tøyne i barmen og møyne og Jesus elsker til. Så legger han at sier at mitt og i hønsens vittla brus er gleddigheten med. Ja. Han kjente at det her. Kjente det her? Ja, og jeg var ikke nede frem og nok da vi har hun tar så 15 år til 18 år, hvordan jeg vi tar avvirskei innen mitt liv. At det var en av hans vittnen som kom til å hante han hatt. Ja. Kom inn i gjørsten i ungdommen. Jeg halte jeg mener for helt visst at Peter ikke hante sannsyn at han har en periode som kan hei være lukket som sinter ivande og at la være borte fra, eller opptidsen av øren som ikke var så viktig som hette som var det viktigste ujans av livet. Og resten av livet nesten, ja. Ja, det nok sånn naturligt, hvis skaltergavene her framan omtan, og inspirasjonen eller åpenberingen er så sterk. Ja. Det øyelig motsetninger og tog kallene og at få åpenbering til kunnskap om han. Ja. Det ligger øyelig lengt fra hver nøren. Men så det vi lov i okkara, vi høyla tidsjans. Øyelig imme som sånt han fer fram i okkara lov. Ja, helt visst, ja. Det helt visst, ja. Ja, jeg tar ikke bare lukka det her, takk det her fram heter, og i Efesos brev, her som han sier her, og i
Jeg snakker vers 4 i en kapittel her. Men god som ryker miskon, hever fyrir mikla kærlega sin skuld, som man elskar okkur vi, eisne tar vi vår deg i misbrotten okkara, gjørst okkur livande vid Kristus, og så sier han, av nøye det frelst, og han hever reist okkur opp vi honom, altså vi Kristus, og sett okkur vi honom i en himmelske heimen, og i Kristi Jesu, og så er det her, for at han og henne kommande tøyen kunne vise hvordan av meddelige ryk nøye hans vi gøske mot i okken og i Kristi Jesu. Og for han og henne kommande tøyen til, altså ikke fra nå av og kommande, men fra tøy verste ble fullgjørst, og alle veien fram etter, at han kunne vise hvordan av meddelige ryk nøye hans vi gøske mot i okken og i Kristi Jesu. Tøy, etter øyla velkjente, av nøye det frelst vid trygg, og det ikke av til kun sjølven. Det gava gods, ikke av verskon, for at ånden skal råsa seg. Tøy vid smui hans har skapte Kristi Jesu til gåversk, som god framan undan hever lagt reier at vi skulle liva ui taimon. Og det akkurat det her, det som gjør det her andans løyve, og at det, ja, som heter som hever vi gos andre gjør, det gjør det så med det rukt og spennende eisene. Vi vera leit og leier som vi aldri hadde kunnet hoksa opp sjølve, altså. Og komme inn i støver som han leier oss til, og vi kjenner bare, ja, men her nekk for størst til at jeg sjølve har klart å arbeide med inn i så støvene som bare han kan. Ja. Till tansanklen och lucka och jag svita. Och säla fjälta löj han sökra han hånd med helt fast om outchat spårstoj. Och under kon och ett annat år här Lars hans musale fröjukle. Och han löj och fältje och i honom följe tog sinkors alm det om det. Han var med det. Och nettopp hatt alle grojas när tror jag att tog fick mig också om det att citera Jesus brev till att han sätter okon vi honom, vi Kristus och i en himmelska höjmen. Alltså han sätter okon här vi honom. Och till röjsne och i tatoj alltså. Det är inte något som ligger för framman. Till okara stöva. Med en tillståndren bevurste tilstander nu här och är som lika med. Och han säger i 17 Korintierbrev här att alltså landet som vi är då och i lika med alltså är som lika med, så är vi bort för Herren. Men vi skulle färra ur lika med och vara hemma till Herren. Ja. Och så han flyter här benämnelsen från vi missat och inte mot sina näkra färger. Och i kapitel 2, 3 och 4 och 5. Men han ändade i kapitel 5. Tar han för att säga, vi tog vi alltid horest. Och hade helst vilja färre bort och lika. Ja. Och vi har med kärran. Ja, det var akkurat det här. Ja. Ja, till att det här horest. Och kvar horest. Till han och Jakob. Tog han och ger detta lika. Han är han som vill viska vitt och jag inte så vitt. Säger han i närstandes vid låt och lämnar upp till hans här som sentar i likamnon så lätar vi den nu upp till hans här som ger sig ett rättvis av versk och Jakob för att kunna vilja och verska att gå vilja så in. Och det är det som ger alla månen och i lövjokara och ösn runt om Jakob. Schalt om vi kanske inte halta till vi tar näka avverste, så vet att han löjer, så avverste här. Och till siktning. Ta vid. Ja. Det är akkurat det, ja. Och nu du nämnde att det här så kommer framåt att jag läste citera Johanne, ja. Han säger att här i Filipperbrevet första kapitlet att det är tron och vånmån att jag inte ska vara skammar, men att Kristus som alltid så nu vi ska vi ötlund dirve vara dyrmätter och i likhamme månen. Ja. Vart han nu vi löva ettla vi deja. Tog säger han till att liva mer Kristus och dejen vinningur.
Og så heter det her, men om det at liva og i holden hon, gjør mer avvokst av verskemøynen, så vet jeg ikke hva jeg skal velge. Men stand i Ivas sammen med Heseberg, jeg har hoa færre hiane, og være til Kristus, tog det var menga bedre for han, men av være i holden er nøyvar for tykkere skuld. Så han er ordentlig her, at han nu her han skriver at det er nok etter at han selv har vært inne og se inn i 3 himmel som han nevnte her i 17 Korinta. Hver han opplever disse her tilværende her til 17 Korinta 12. Og han sier her, han tåser om seg selv han. Og jeg råkner vi hette her i åren at han skriver at han er ivasammer. Han sier, Emma Rosa mer, til at det ikke til beta, men det kommer til sjåner og åpenbøringer fra herren. Jeg vet mann og i Kristus, han vil ikke nevne seg selv. Om han var i likhamn, vet jeg ikke, eller utenfor likhamn, vet jeg ikke. God vet det, som for 14 åren søgjene var riktig borste lykke inn i 3 himmel. Og jeg vet at jeg som er over, og det kan alltid oppfatter, om han var i likhamn, eller utenfor likhamn, vet jeg ikke. God vet det, at han var riktig borster inn i paradis og hørte av sigelig år som ikke er menneske løft å tale. Og så sier han, av slukon råsje mer, men av sjål råsje mer ikke utan av veiklegge møyne. Så det er tydelig at det er Paulus selv. Og vi vet her fra Apostlasøvne at han ble steinaver, og vi samfunnet om at det er sammenhengeren vi til. Han var steinaver faktisk til deis, men der slår han ring om han og bia for honom, og så reiser han seg opp etter, og postet bare støv i oss og finner til bojene. Og ta her han aller helst haft det, sier åpenberingsene. Og tog vet han ikke, hva han være? Altså, han er så kjøtt etter til lus, han vet ikke om han er ulike eller ikke. Ja? Så var det til å være 4 håndene. Ja. Men det er vereløyde til at Herren er han som ræver iver lika bjøkkere. Og det er kanskje ofte nok så ringt at gautekker. Og kanskje ta ljøver og synder av kjalver av så ute, men det er slett det. Det er i hans vilje at jeg får fram alt som er av hånden. Og det er øyne og til løyver man lever og i samband med sin nøye gav. Og det er en avmetelig gav her å finne en nøye gav for herren at tjener og vi med man er her. Det er så stått og tøyene vi der av foltene. At han brinner okken ut vi tøy nøye gav som husker okken aller best. Og selv om det er vi hånd er virksom, han sier vi til Matius, av andre ikke så nøye gavna, som ut er. Og akt etter sjølven, og gjør støv og te, tog du te kjerst, altså, så skal du be i frelsa de som høyre om te, så skal du be i frelsa til sjølven og de som høyre te. Og at er nekka som er virksamt, og i øynene tryggvande, som gjør gater hvor han er, og hvor gavan er som han finnes fra gode. Tog jeg at ettersom øynene hvor finnes nøye gav, så er det virka. Og det kommer ofta så brottelig, at det kan komme til vårt ikke hver til skjell, og så brottelig så fær til handaveien. Og så opplever man til at man vil løyter bøgnløys til mennesker som har bie, om man får en avitjan, og de får en avitjan, og de framlegger for det som de er ferdig gjøknen, de framlegger for det som bor i tøymon og kommer til tøy, og de vil ha det inn i dette her verset, de vil ha det inn i dette her, som nå ligger for fremme tøymon, så de kunne kjenne til at det anker av livet noen av kristelikene som øyne er omsorgen for tøymon. Og akkurat som det stender skrivet, at løyer og en limer, så løyer alle hine livene vi,
och vi ögonen höjra vår så gläds atler. Och det är så underfullt tar man ner in och i till glädjerna och ösne in och i till lojensna. Akkurat som man säger här och i 17 Korinthbrev i 8 att färger och han heter färger misskonar. Han heter god allra tröstar. Han som tröstar och i alla trångt okkara. Fyra vi skulle kunna trösta det som i allsens trångt. Och det vi trösten som vi själva vill trösta är vi god. Och det vi sätter in i en sluga trångt. Så förstå trösterna fra god det jag bära tajmon. Det är bara så ytla fyra sinnesliga att de må få hjälp fra öron, limon, alligamon som hade støyret i. Och det är att mäta det kvart vi tar förer till nögtsemi och glädje och är fri. Så kvar som tog en lärskast att jag skulle färra och jag som för någon så får det först för och visst inte ska bo mer och så får det ära för att vi att de nu skulle de färra steg och de är färren och så släppte Øystein och att vara vitelt här. Och så var det inte att ligga för framman. Men det färre ju fullkomna aldrig att Herren ska gröja ta så. Och det är som han som vitjar må gåtäka att det är som tog vilt Herre. Och så att det här har vi just nu tog att ända vid det. Nu för tojerna loja tjockon. Det är som ständer i Rambraun 8 att vi vet inte vad vi skulle be som be och era sidan. Anten självor ber för okkon vi soffon inte kunde sägas och han som ransäkar görstene alltså det är så hovalt att det är anten och han som sände antan Kristus självor han som ransäkar görstene vet hur så han antan ser det vill jag gå spiran för ta min höjd. Och alltså det är något som kvilar och så trycker grund att det blir still att kvila bättre. Oj här sån antans värste som för fram och i mitten nockara och köttan där så skulle vi själva vara oj här sån antal lika någon lukt gode hemma här någon och ankan till skiljas från att och lika mycket kvart hände här och hur så vi klara av det här så vita vi att stöv åkare är tryck och det är så underfullt att släppa av vara vi och inte värsta som han vill ut innan folk mittel åkare medmänniska. Ja. Halt en standard. Och att det här verset här det 16 där och i Romar 8 att anten själva vittnar. Vi anta åkare att vi är och bötnegods. Akkurat, ja. Akkurat det här. Och bara tag som vi tar oss om att även här i vers 20 att skapningen var ju lagt under farfång, inte vi vilja synen, men för hans skuld som lägger han under han, och i vån om att skapningen vi ska vara löster ur tralldom för gångeleikans till dörrar fralse godspadna, vid vita ju att skapningen till samma soffar och heve verster lukka til nu, og ikke bare han, eisne vi sjálv som hava frumgrår andans, eisne vi soffa vi okkur sjálvun og stunda etter sånne rettnon, enderløysing, likams okkara. Og jeg husker om til som hykker og lustar, og kanskje for så fai fætter og isner. Ja. Og det ene som jeg kan sia ut fra Guds år at dette givet ødle mennesker til å takke imot det. Så ivast du, tåsa vi Jesus. Kalla navn hans at han nå ryker til ødelt hei som kalla å han. Det sier Rombrev og knæsne. Og det til. Vi kunne vise han, men vi kan ikke takke imot det for en annan. Det får altså ikke. Men det så tilgångslet at det det giver ødele mennesker. Og du kommet av her at hit jo har lyst, så vet jeg at du hever han rette langslen ut under hjertet. Tog at vid ødel hoksa
som han sier her, at ikke best han, men altså, at soffa og ha verst lukket nå, til vi vita hva det ikke er fremme for dere, men han hever vunnet av det hans valgte som det er inne i det, så han er Jesus Kristus, Guds son, er løsningen til alt det her. Paul, hva tror du begynner på en sammen med dere? Jeg gav hjem at 24, vi takket her for at vi kom til aktor. Sitte en tøyma, sammen, og herre, dvelja vi alt de underfotle minner. Vi alt de underfotle lyfter, og vi tar nærvære som til og i løy vi okkara, ikke bare tjåkom, men ui okkom, og skal omkant i atterfæra fra okkom. Tog anten han var given okkom til evige tøyer, og vi tok som hetta, som vi börja av i, ta i anten i færen høym vi samkommende. Ta i samkomma tøyen her som tog sjálvor, og tanne samøyningen fram, som tog en samkomma tøyne, samkomma av bøtnen, og i nøye tøyene, ikke møyre gjørende. Her vi vita at det for å brøyta og metalene, ikke minst til okkon, men øysene her gjør, ta i videre færen. Og da stender at vi skulle være rikt bort til skutsen, jeg møte herren under luftene, og så skulle vi alltid være sammen ved herren. Og vi skulle trøste hvert annet vi har sånn åren. Og hva det ikke underfullt og godt å vite dette herre. Og herre at vite at jeg færer fram, og vi ber herre om at mennesker som sagt var nå, og Daniel, skulle ta mot det her som sånne personlige frelser herre. Vi legger deg ødelig til en hånd, og takka for Jesu løtene sammen, og takka for alt, og Jesu navn, amen. Amen. Så var hesenparsten av hjertemål kom det enda, og vi færre at takka for okkom for hesfer. Og vi det Anja Hansen, som teker opp og redigerer, og så det Ronny Pettersson, som redigerer Ljøve, Paul Færre, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Og la meg legge til at pastor av hjertemål som her var vært, der kan du finne av Iktus Sjønvarsp på YouTube, om du ikke synes til å høre det etter, eller kanskje også med færre fram vi. Og her er nekva annet godt til Iktus Eisne, altså av YouTube, Iktus Sjønvarsp. Her som pastoren, han kommer Eisne å være lagt det her, og han kommer Eisne å være senter av Kjei Kristelig Kringvarp. Så enda for, tusen takk for Jesper.